Hei, mitt navn Kåre Birkeland. Jeg spesialist i indremedisin og endokrinologi og arbeider som overlege ved Oslo Universitetssykehus og professor ved Universitetet i Oslo. Jeg skal i dette foredraget gi en oversikt over behandling med blodsukkersenkende legemidler ved diabetes. Det et av kapitlene i Helsedirektoratets nye nasjonale faglige retningslinje for diabetes, som ble publisert i september 2016. Dette kapitlet har anbefalinger som handler om behandlingsmål og blodsukkersenkende legemidler ved diabetes type 1 og 2. Ved diabetes type 1 behandlingsmålet for de fleste pasientene HbA1c omkring 7%, når det kan oppnås uten at risikoen for insulinfølinger blir uakseptabel høy. Men målet og behandlingen bør tilpasses til den enkelte pasient. Alle pasienter med diabetes type 1 trenger insulinbehandling. I de fleste tilfellene bruker vi mange injeksjonsbehandling med en kombinasjon av hurtigvirkende insulinanalog til måltidene og langtidsvirkende humant insulin eller insulinanalog 1-2 ganger i døgnet. Mange personer med diabetes type 1 har nytte av insulinpumpebehandling. Det særlig aktuelt ved store svingninger i blodsukkernivået, nattlige følinger eller høy HbA1c, og for eksempel hos pasienter som trenger stor grad av fleksibilitet i insulindoseringen på grunn av skiftarbeid eller variabel fysisk aktivitet. Da gir vi bare hurtigvirkende insulinanalog i pumpa, som vanligvis programmeres slik at den gir omkring halvparten av døgndosen som basalinsulin, fordelt på 24 timer. Den andre halvparten av døgndosen setter pasienten selv til måltidene, basert på måltidets karbohydratinnhold. For å få til god insulinbehandling man i de aller fleste tilfellene avhengig av at pasienten godt opplært i egen måling av blodsukker, og praktiserer det jevnlig. De fleste som bruker mange injeksjonsbehandling trenger å måle blodsukkeret 4-8 ganger daglig. Bruk av kontinuerlig vevsglukosemåler et godt hjelpemiddel for mange. Måleren har en sensor som ligger under huden og måler vevsglukosen, og verdien oppdateres hvert 5. minutt og kan avleses på en separat enhet som bæres i lomma eller i veska. Ved diabetes type 2 behandlingsmålet for de fleste pasientene HbA1c omkring 7%. Men også her bør målet og behandlingen tilpasses til den enkelte, og det kan være aktuelt med lavere behandlingsmål. For eksempel vil mange nydiagnostiserte pasienter som forholdsvis lett når behandlingsmålet ved å endre livsstil og eventuelt bruke 1 eller 2 legemidler, kunne ha nytte av HbA1c omkring 6,5%. Det kan også være aktuelt med noe høyere behandlingsmål, med HbA1c mellom 7-8%. Det gjelder særlig hos pasienter med lang sykdomsvarighet, hvor det kan være vanskelig å nå målet uten å bruke kompliserte behandlingsregimer, hos pasienter med mange andre sykdommer, hos pasienter med hjerte-karsykdom, og ved risiko for hypoglykemi, særlig hos pasienter med redusert nyrefunksjon. For personer på sykehjem og andre med betydelig reduserte leveutsikter målet å unngå symptomatisk hyperglykemi. Det oppnås hos de fleste når blodsukkeret sjelden overstiger 12-14 millimol per liter. Når det gjelder egenmåling av blodsukker, sier retningslinjen at det sjelden nødvendig for de fleste personer med diabetes type 2 som ikke bruker insulin. Grunnleggende for all blodsukkersenkende behandling ved diabetes type 2 god opplæring og motivasjon med vekt på sunt kosthold, fysisk aktivitet og vektreduksjon ved overvekt. Dette bør gjentas regelmessig gjennom hele sykdomsforløpet. Når behandling med blodsukkersenkende legemidler nødvendig, anbefales metformin som førstevalgslegemiddel til de fleste pasientene. Start gjerne med en liten dose, for eksempel 500 mg per dag,
og øk gradvis for å unngå gastrointestinale bivirkninger. Det er ny viten at vi også kan bruke metformin ved moderat redusert nyrefunksjon, når vi er omhyggelige med kontroller og tilpasning av dosen. Når metformin ikke er tilstrekkelig for å kontrollere blodsukkeret, anbefaler vi kombinasjon med ett annet legemiddel fra en av følgende fem grupper. Sulfonylurea, DPP4-hemmer, SGLT2-hemmer, GLP-1-analog eller basalinsulin. I retningslinjen har vi lagt vekt på å anbefale legemidler som har tilfredsstillende sikkerhetsprofil, dokumentert gjennom lang erfaring og eller store randomiserte kliniske studier over flere år. Tabellen viser noen viktige karakteristika ved de aktuelle legemidlene. Vi har også valgt å trekke frem noen enkeltlegemidler i de ulike gruppene, som har vist tilfredsstillende sikkerhet i kardiovaskulære endepunktstudier, slik som sitagliptin, empagliflozin, lixisenatid og liraglutid. Ved høy HbA1c og behov for særlig sterk senkning av blodsukkeret, eller etter mange år med diabetes type 2, er insulinbehandling ofte nødvendig. Vi starter da gjerne med en dose NPH-insulin til natten, og øker gradvis til tilfredsstillende morgenblodsukker. Når det ikke er tilstrekkelig med to ulike antidiabetika, kan man legge til et tredje legemiddel, og ulike alternativer er listet i kapitlet. Til slutt vil jeg igjen minne om viktigheten av god opplæring, motivasjon, god kommunikasjon og godt samarbeid med pasientene for å få til tilfredsstillende blodsukkerkontroll over tid. Det er viktig for at pasientene skal få et godt liv her og nå, uten symptomer på høyt eller lavt blodsukker, og for å redusere risikoen for diabetiske senkomplikasjoner på lang sikt.